Hei alle sammen, og velkommen til Clash Royale video på min kanal. Vi tester dekket til Blue Gamer, som består av Hoggeridder, Lavahand, Raseri Ballong, Speednisse, Barbarer, Nissetønne og Lakerhorde. Så la oss hoppe rett inn i kappen. Lykke til med hashtag tommel opp, er viktig. La oss se. Vi har jo Ballong, vi har Lakerhorde, Speednisse og Nissetønne vi kan starte med. La oss egentlig bare kjøre med den der. Da kjører vi Ballong der. Han kjører også en... Hva heter det? Heks heter det. Ok, vi må bare tenke litt hvordan vi gjør dette her. Vi har ikke så veldig mye å gjøre enn å bare gjøre slik. Og slik, bare for å få ned den der prinsen. Nå kommer den til å bli wrecked av den der greia der. Men det er greit for min del. Så lenge jeg får ned mine pekkene, så er jeg... fornøyd. Han kjører raseri. Ikke spør meg helt hvorfor han kjører raseri. Han tar det tårnet. Derfor gjorde han det. Skal vi se her. Vi prøver fortsatt med en comeback. Jeg er litt usikker om vi klarer det med dette nye dekket her, for jeg er jo ikke vant med det. Men vi ser hva han gjør. Han kjører jo sparkley. Det vil si at jeg har rett og slett tapt, fordi det er skikkelig OP-kort, og jeg hater folk som bruker masse penger i spillet. Men, skal vi se. Vi kjører Hoggeridder på venstre side da. Så får vi bare håpe på at vi får ned heksen. Kom igjen. Sånn, kjører vi bare den der. Så får vi i hvert fall ned det høyre tårn. Skal vi se hvordan vi gjør dette her. Vi må tenke litt smart. Oi, hvorfor gjorde jeg det der? Det skulle egentlig ikke være der, men det er greit det. Spar opp. Sånn. Vi må kjøre. Kom med Baby Dragon. Nei, Inferno Dragon også. Dæven, han personen her har sinnssykt mye OP-kort. Og da mener jeg OP-kort. Men Baby Dragon går ned. Prinsen går ned. Eller prinsesse, eller hva den heter. Vi tar venstre tårn. Slik. Forhåpentligvis. Tusen takk. Vi rusher han på inn til tårnet. Skal vi se. Han kjører en slik en. Det er greit. La bare tenke hvor mye damage han gjør. Inferno tårnet er der. Vi må passe litt på den inferno-dragen, eller inferno-greier. Ok. La oss bare tenke litt her. Hvis vi kjører den der... Dette kan være en ganske jevn kamp, så lenge jeg klarer å defende på 3, 2, 1. Det gikk akkurat. Wow. La oss prøve mitt dekk denne gangen. Vi går også i gullkiste, så det er bra. Kan ikke klage over gullkiste. Mitt dekk består av kjempe. Det står av trollmann. Elixirpumpe, bombe, prins, musketer, slett army og lakerhorde. Det er dekket mitt. Så la oss bare åpne den kisten her. Der får vi så mye som litt gull og julvever, nisse og kongelig kjempe og svidnisser og infernetårn. Så det var jo ikke noe å skryte. Men vi hopper inn i kampen, så håper jeg på at dette også går bra. Lykke til med en tip-top, hashtag tommel opp. Ok, tusen takk skrev han. Veldig bra, tusen takk med en haha. Ok, vi kjører med en elixirpumpe der. Oi, vi ler tilbake en sånn med en hoho. Ah, du kjører en sånn med en gang, ja. Ok, da setter vi den ut der. Du rekker ikke det der dessverre. Sorry. Tar jeg sånn der. Setter vi ut en kjempe der. Han får ut elixirpumpen vår. Det er greit, fordi dette dekket her er ikke så veldig dyrt. Jeg tror det ligger på rundt 3,3 i rate, cirka. Litt usikker. Men, la oss loade opp med en trollmann bak her. Kom igjen, trollmann der, med en bombe der. Hvorfor kjører han dobbelt? Sånn der. Ikke spør meg hvorfor. Der kommer jo en... sånn der, hva heter den? Ah, jeg husker ikke, men det er nye greier. Ok, vi kjører en slik der. Vi får så klart ikke ned noe der. Han får noe vår. Det er greit.
Ah, ja, han kjører slik en der, ja. Han stopper vår charge. Det er greit. Vi får charge av den regelmessig greit. Vi kan kjøre opp en eliksirpumpe igjen. Det er alltid greit å ha eliksirpumpe. Vi kjører eliksirpumpe 1 og 2 og 3. Jeg burde klare å ta han her, fordi hvis ikke han kommer nå veldig OP-kort. Han kjører så klart nok en gang en rakett. Ta nå vår eliksirpumpe. Greit nok for meg. Fordi eliksirpumpen min er jo ikke så veldig, hva skal vi si, viktig å ha. Vi kjører den der. Kommer han sikkert med sin greie igjen. Helt noe. Nei, han gjorde ikke det. Kanskje han kjører med ok, han kjører med prins. Eller prinsesse eller etter. Ok, la oss få ut den der ganske kjapt. Med sånn, ja. Vi kjører en bombe bak der, slik at vi får ned de skelettene der veldig ganske kjapt ned. Ismann. Eller Wizard, sånn det heter. La oss ta ned den der veldig kjapt der. Vi charger den på venstre side. Han kjører en prinsess. Det er greit. Der kommer hoggeridderen. Hoggeridderen går ned. Der kommer en... Nei, hoggeridderen klarte å komme seg gjennom. Utrolig nok. Men... Han kjører ned der. Klarer han den for tårnet? Oi, oi, oi. Dette her må være en... Hvis han kjører en... Ai, ai, ai. Han kjører en sånn taktikk, ja. Ok. Vi kjører slik. Vi fikk det tårnet hans. Det er greit. Vi får det litt ned her. Nå er det litt pushing på gang her. Klarer jeg å pushe ned tårnet der, så er det veldig bra. Shred Army spiser opp han der. Det går greit. Vi tar og kjører slik. Nå er det 7 death. Så nå er spørsmålet. Hvem vinner? Og hvem vinner ikke? La oss pushe opp på høyre side med den der. Oi, oi, oi. Han kjører hardt på her. Ok, vi må virkelig gjøre noe veldig dramatisk her. Hvis ikke, så taper vi rått her. La oss bare få ned den der. Ok, han kjører samme taktikk. Det vil si at jeg må egentlig være veldig, veldig smart her. Hvis ikke, så taper jeg. Og der tappte jeg. Jeg synes at det gikk greit. Jeg kunne ikke gjort så mye fordi han hadde et dekk som var basert av rakett. Men sånn er det. Jeg håper dere likte videoen her. Hvis du gjorde det, ta og lik videoen. Eller hashtag tomopsapsi. Kommenter nede i kommentarfeltet med nye dekk. Ikke glem å abonnere hvis du ikke gjort det. Fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra.